Nå er vi jo på førpremieren av denne sesongens Firestjerners middag. Du var jo med i fjor. Ja. Vil du si du har opprettholdt kokkeferdighetene? Nei, jeg kan vel ikke si at jeg har det. Jeg ikke så veldig blitt på kjøkkenet. Så jeg kan jo lage litt mat. Når jeg har oppskrift og steketermometer, så går det jo bra, men... Jeg ikke noe gourmetkokk, altså. Du tar deg jo veldig godt ut. Vil du si du sunn? Ja, jeg tror det først og fremst har med gener å gjøre. Men jeg prøver jo å spise sunt. Jeg ikke noen sånn fanatiker, men jeg veldig glad i å spise fisk, så jeg spiser mye fisk. Og prøver å spise sunt brød og spise en del knekkebrød og... ikke så veldig, veldig glad i kaker og desserter. Men jeg har jo en svakhet at jeg veldig glad i sjokolade. Men jeg kan ikke ha sjokolade hjemme. Det går helt gærent. Så hvis jeg har det, så prøver jeg å holde meg til 70%. Men har du noen andre skjønnhetstips? Nei. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si, men du må ta vare på huden din, tror jeg viktig. Ikke sole seg for mye, bruke solkrem, være veldig nøye med det. Bruke bra med fuktighetskrem, behøver ikke nødvendigvis være av det dyreste. Men å passe på huden sin, rense huden godt, det tror jeg viktig. Å holde seg unna på sterk sol, og for all del, bruk alltid solkrem. Tror du noen gang kunne tyd til botox og lignende? Nei, botox, det er litt skeptisk til. Liksom å ta inn sånn unaturlige ting i huden, jeg fordømmer ikke de som gjør det. Det sikkert helt greit det. Men jeg tror jeg har en liten sperre på akkurat det.